kirurgis? Nei, bøttekåte. Det var ikke plass på badet, forstår du. Ensomt der inne. Jeg ser 8 stykker her. Her er blant 1 prolaps og 3 blindtarmer. Egentlig skulle jeg ligget i vareheisen, men så flyttet jeg nyere inn i trapphalsen og tok ut et bryst på gangen. Og dermed fikk tarmslingen plass i brannskapet. Og 3 ulkus kunne flytte sted i garasjen. Overlegen så fortvilet over at bilen hans måtte stå ute i regnværet. Hva sa du nå? Hvordan søsteren er? Er det noen søstre her? Og ja, sykesøst. Jo, det var snakk om at jeg skulle begynne, men hun ringte og sa at hun ville meget heller gå med Aftenposten. Eller det var jo bare halve arbeidstiden, det og dobbelt så stor fortjeneste. Nei, det går så fint, så det blir et sånt help yourself hospital. Ingen snakk om å være syk, bare den er frisk og rask. Ja, men du, jeg må hinke videre. Det ser det til at det blir sne til natten. Så jeg må ut og legge presenning overfor Andersen.